Kupchak. 131 meter i prøveomgangen, er en sterk hopper. Sto av langrenn etter hvert i går. Synes det ble for tøft i løpene på Lillehammer. Skal vi se hva han får til her. Han går høyt ut. Han svever bra nedover, og dette er et godt hopp av Stefan Kupchak. Jeg lurer på om det ikke er lengst også så langt. Jo da, 134 meter på Kupchak. Ja, da, han tråkket til han, altså. Det går i riktig retning. Han kommer fort over skiene sine, opp på lufta, og da går han rett ut av bakken. 134 meter. Et nydelig hopp. Ja, meget god hopping av polakken. Han har jo sin